Velkommen til fredagskonkurransen her på Neste Generasjon. Vi har et flott weekendopphold på et Scandic hotell i premie denne gangen også. Det du må vite svaret på, det følgende. Hvilken pris deler Norsk Tipping ut under idrettsgallaen? Svaret ditt, det skriver du i kommentarfeltet, og da du med i trekningen. Lykke til!